Til det siste først, så det slik at jeg I min replikkordveksling ba statsråden bekrefte at vi har en handlefrihet I denne koordineringen. Jeg synes statsråden svarte godt på det, nemlig at vi selvfølgelig forpliktet av de minimumskravene som EØS har, men det altså slik at Norge med sin velferdsmodell og med sine ordninger har en handlefrihet og har en dialog med ESA og EØS og EU-landene hele tiden om hva som skal omfattes av hva. Så må jeg bare få minne om at denne trygdeskandalen, den skyldes jo, og dette jo grundig redegjort for I et offentlig utvalg ledet av Finn Arnesen, som har laget en enormt stor og god NOU, at det har sviktet på mange felt. Det har sviktet I departementet, som har kjent I regelverket, men ikke kommunisert det godt nok ut. Det har sviktet I NAV, som har praktisert regelverket feil, men også her burde departementet ha stilt flere spørsmål. Det har sviktet I Høyesterett, som har dømt I strid med det som gjeldende EØS-regler, og det har sviktet på Stortinget. Rett og slett fordi også på Stortinget har man ikke hatt den bevisstheten rundt dette regelverket. Og det kan jo også skyldes at det store flertallet på Stortinget I utgangspunktet var tilhengere av det regelverket som nå blir stoppet på grunn av EØS-avtalen. Det ikke slik at vi skal drive noe pingpong, skylde på hverandre diskusjon I denne salen, men jeg har et behov for å minne om at også representanten Lundteigen, som jo saksordfører, selv uttalte seg om denne saken da den kom. I Nettavisen 4. november 2019 så uttalte Lundteigen at norsk lov viktig, og at vi må kreve opphold I landet. Da journalisten spurte om ikke det du da sikter til som løsning rimer godt med den praktiseringen NAV har, så svarte representanten Lundteigen, jo, nettopp. Representanten daværende Sigbjørn Gjelsvik, som nå landets kommunalminister, han sa at EØS-avtalen med denne saken illustrerte at EØS-avtalen står I veien for fornuftig norsk politikk. Det altså slik, når man skal snakke om denne blindsonen, så skyldes det nok også at den diskusjonen som har vært I Stortinget, har vært preget av at man I utgangspunktet har vært tilhenger av et regelverk som krever opphold I Norge. Så det altså slik at dette var jo heller ikke en sak som kun dukket opp under den forrige regjeringen. Også I 2011 fikk den daværende rødgrønne regjeringen, som Arbeiderpartiet, Senterpartiet og SV satt I, en rapport fra Brochmann som het Velferd og migrasjon, og som påpekte veldig tydelig at det var lite handlingsrom. Igjen så ikke dette for å skylde på en annen regjering, det bare for å vise at man igjen da ikke hadde den kulturen eller kompetansen til å legge dette inn som tydelige premisser I Stortinget, og det noe av grunnen til at så mange mennesker nå har fått en uriktig dom.